til alle de menneskemøtene vi skal ha. Og spesielt kanskje være på Nordpolen skole og møte skolebarna. Men òg barnesang og vennskapsmenigheter og den store visitatsgudstjenesten på søndag. Og menighetsrådsleder, du ser også fram til dette, antar jeg? Ja, jeg gjør det. Det er veldig stort at vi har visitas, og biskopen kommer med sitt følge og nye lederen for Kirkelig fellesråd. Og selvfølgelig vil vi vise fram det vi gjør i Torshov og Lilleborg menighet. Det er en aktiv og sterk kirke. Mye folk som går til vanlig, og mye folk som bryr seg. Og ja, det er en fin plass, altså. Så det er veldig, veldig bra å få møtes sånn som dette. Hanne, du, nå beskrev hun litt hvordan hun ser på Lilleborg og Torshov menighet. Hvordan vil du beskrive menigheten? Det er mye det samme som hun sier. Det er en fargerik menighet, veldig mangfoldig. Folk i alle aldre som er her, og aktive og engasjerte mennesker som er med.